et par geiter. Jeg var her i går på åpningsdagen i bukkejakta, og da hadde jeg en fantastisk opplevelse. Han gikk runde på runde med disse geitene og betekte dem en etter en, så jeg skjønner jo at han litt slakk i strikken i dag. Nå ligger han og slapper av. Jeg skal se om jeg får lure han litt nærmere. Skal prøve å lage noen sånne lyder som han liker, så får vi se om han responderer på det dørt.
ikke fin. Det en ordentlig staselig bok, og han vet at han sjefør. Ser ut som det feil lyd for den. Det egentlig en musepip beregnet for rev jeg bruker, men jeg tenkte nå den såpass full av hormoner at den reagerer på hva som helst, men den ikke så knøpp, tydeligvis. Thank you.
Kanskje vi får kontakt nå. Nå tror jeg han aner at det noe som ikke er som det skal være, så nå bare må han sjekke opp hva som piper. Se den staselige garden.